Mitt navn er Andreas, og i denne videoen skal vi gå gjennom hvordan et emne er strukturert inn på Discord-kanalen til Høgskolen i Molde. Vi begynner på toppen og jobber oss nedover. Øverst ser vi kategorien for emnet vi har meldt oss inn i. I dette tilfellet er det MAT 001 for kurs i matematikk. Under det ser vi liste over alle kanalene som tilhører emnet. Den første kanalen i lista er en tekstkanal og kalles Zoom-link. Hvis vi klikker oss inn på den, så vil vi se at vi kan ikke sende meldinger i denne kanalen. Formålet med kanalen er å ha et praktisk sted for foreleserne å legge ut lenker til dagens forelesninger eller videomøter. I dette tilfellet så er det en lenke til et møte som gjentas etter faste intervaller, og lenker forandrer seg ikke. Den andre kanalen i lista er også en tekstkanal og kalles chat. Tanken med chat er at dere skal kunne snakke om løst og fast som omhandler emnet her inn, og også under live-forelesninger som en plass hvor dere kan snakke med foreleserne og stille spørsmål. Den tredje kanalen i lista er også en tekstkanal, og den heter Nyheter. Her inn vil lærere, hjelpelærere og koordinator kunne sende viktige beskjeder og meldinger, og annonser blir også hentet inn direkte fra Canvas. Den fjerde kanalen er oppgavekanalen. Herinn vil dere ikke kunne skrive noe, men hver gang det er nye oppgaver, så vil det bli opprettet en tråd som dere kan diskutere i. Her ser dere et eksempel på tre tråder. For eksempel, vi jobber med obligatorisk oppgave 1, oppgave 1. Hvis du har et spørsmål til den oppgaven, så kan du gå hit og trykk på meldingen for å få opp tråden til den oppgaven. Og da kan du stille dine spørsmål her inn. Du kan også bli med i tråden ved å trykke på join. Da vil du kunne få notifikasjoner fra tråden. Og du vil se at den dukker opp under oppgaver her, som en hendig måte for deg å komme tilbake til tråden hvis du navigerer bort fra den. Den siste måten dere kan komme til tråden på er her opp. Ved å trykke på dette merket, så vil dere bli tatt til alle tråder som er aktivert, og som det er mulig for dere å bli med i. For å bli med fra denne skjermen, så kan du høyreklikke på tråden, Join. For å gå ut av en tråd, så kan du høyreklikke på den og Leave. Etter en viss periode, så vil tråden også bli arkivert. Dem kan du se her opp, under Archived. Den femte og siste tekstkanalen er køkanalen. Køkanalen brukes når det er øvingstimer, og dere har mulighet til å få en-til-en hjelp, eller hjelp i små grupper, med hjelpelærer, koordinator og lærere. Køsystemet kommer til å bli forklart i en senere video, så derfor hopper vi over den akkurat nå. Det samme gjelder for venterommet, det er også en del av køsystemet, så vi hopper over den akkurat nå. De siste kanalene er grupperom, og de her er voice-aktiverte rom som dere kan sitte i og prate sammen. Hvert grupperom har plass til opp til 50 elever, så vennligst husk å mute dere selv eller bruk push-to-talk når dere sitter i de her rommene. Det er også fint mulig ved å trykke på rommet til å dele skjerm eller dele video hvis du er komfortabel med det.